Det er her i dette klosteret Saint-Jacques med røtter helt tilbake til år 1217 at pater Kjell Arild Pollestad i dag bor. Her har han bodd siden den katolske kirken ba ham forlate Norge for 6 år siden. Og her bor han sammen med 60 andre dominikanerprester. Jeg prøvde å få tak i Pollestad i hele går kveld. Han tok telefonen, men la på før NRK rakk å stille ham noen spørsmål. I dag har han ikke svart hverken på SMS, på mobiltelefon eller på hjemmetelefonen her i klosteret i Paris. Jeg har også akkurat snakket med sjefen her i klosteret, dominikanerpresten Michel Malèvre. Han kjente ikke til disse nyhetene om pater Pollestad, men han virket ikke overrasket da jeg fortalte hva slags påstander som har kommet mot Pollestad i Norge. For som prestesjefen her sier, når man blir bedt om å forlate et annet land og komme hit på denne måten, så ligger det ofte noen ting bak. Lederen for Dominikanerklosteret har også fortalt NRK at han nå umiddelbart kommer til å be om et møte med pater Pollestad så fort han får tak i ham, også for å be om å få alle fakta på bordet. Og han vil også vurdere om franske politimyndigheter må involveres i denne saken.